Ja, så er vi her igen. Jeg satt og tenkte på det. Det har jo vært høstferie her. Og den har forfulgt mig i 3 uker. For 3 uker siden så hadde jeg møteserie på Østland, og så var det høstferie. Så kom jeg til Tonstad i Sirdalen, og så var det høstferie der. Og så kom jeg til Bergen, og så er det jammen høstferie her også. Så jeg tror jeg forandrer på reiseruta neste år, for det her, det var jo ikke helt planlagt at det skulle bli sånn at så mange skulle være borte. Men vi er her, og det er godt å se deg og vite at vi er sammen med en som er glad i oss, uansett hvor mange vi er her i dag. Jeg har lyst til å ta deg med inn i en, skal jeg si for noe, et fundament for den kristne tro. Og hjelpe deg til denne vissheten som er så god å ha om hva Guds nåde er. Guds nåde tror jeg har blitt mye misforstått og mye misbrukt. Men Guds nåde, det er Guds gjensvar til deg og meg på grundlag av det Jesus gjorde. Det er Guds nåde. Han ser til oss utifra det verket Jesus gjorde. Det er det vi akkurat har tatt del i her, nadvern. Det er jo et minnemåltid, det er jo noe som hver gang vi tar nadvær, så er det å minnes og gjenoppta og implantere dette i våre liv, at det er nok det Jesus gjorde, kom, for alt er ferdig. Er ikke det bra? Det er veldig flott. Og jeg tror at det er kun på det grundlaget å få en nådesforståelse, at vi kan greie og ville betale prisen for å leve et kristenliv på tross av vanskeligheter, motgang og det som måtte komme av kamper i livet, for de kommer. Uansett hva du og jeg ønsker og mener, så vil det være dager som er annerledes enn det vi ønsker oss. Og det må vi forholde oss til. Selv om vi er kristne, så er vi ikke hentet på en sånn rosenrød sky som løfter oss opp, og så skal vi vinke ned til de der nede som sliter. Nei, vi er der nede vi også, men vi har et grundlag i dette kampsituasjonen. Vi har Jesus med oss. Og det er jo det Paulus hele tiden betoner i sine brev. Frelsesvisshet. Det er Bibelen veldig fokusert på. At vi skal komme til ro som kristne, og ikke slite og jobbe og streve og kave, for å tro at Gud blir mer glad i meg på grunn av det. Det er aldri et menneske som har greid å få Guds gunst på grunn av at vi var så fine og så patentlige og slutta med ditt og begynte med datt, og så må Gud liksom se til meg, for jeg har klart det jeg. Ja, liksom, det må være, jeg må være søndagsskolegutten til far og jenta, fordi at jeg har jo sånne enorme evner til å ta meg sammen og gjøre det som er rett. Hør, du er ikke noe bedre, du. Det er ikke noe bedre, du. For Paulus sier, alle har syndet og fattes Guds ære. Det finnes ikke en rettferdig, dog ikke en. Vi er hedninger alle sammen. Men så er det noe som gjør forskjell. Og det er noe av det jeg ønsker å betone her i dag. Hvis ikke du har denne forståelsen av hva Guds nåde er, og behovet for denne Guds nåde for evigheten, ja, så tror jeg, og jeg mener å vite at jeg har en oppskrift som Bibelen gir oss på hvordan komme til ro på tross av den jeg er, og det som gikk i støkker i går, og den dårlige samvittigheten fra i fjor. Jeg har det med å gi sånne nyttårsløfter, det har du. Jeg har gitt meg selv nyttårsløft i 20 år at jeg skal slanke meg. Men her ser du resultatet. Det er faktisk veldig vanskelig. Du reiser rundt som jeg gjør, jeg bor veldig mye på hotell. Nå har jeg bodd hos en familie som disker opp med det ene og det andre. I går kveld var det krabbefest. Jeg spiste så majonesen tøt ut øra. Og det er noe med det at du får ikke sjans, altså. Og nå håper jeg på å få lurt meg til Flesland før jeg skulle tilbake til det her matauken, da. Men jammen i meg ble jeg presset tilbake der og skulle spise middag før jeg drar.
Så det ikke godt alltid å... Drømmene går i stykker noen ganger. Og kona jo så gal på dette her... her nedsunkne brøstkassa mi. Og du får ta deg sammen, så sier jeg, Sonny, det er lett for deg å si det. Som har både gener og en fordøyelse og en forbrenning som kan ta liv av en okse. Men jeg er ikke der, jeg. Den forbrenningen jeg har, den tror jeg foregår på et helt annet sted. Den er på grillen. Så, men det er noe med det, at livet er ikke enkelt. Du møter utfordringer på alle plan. Psykisk, følelsesmessig, og alt det her må vi leve gjennom. Men på tross av at det ikke er som vi kjente det burde vært, så er det nåde å få. Er ikke det flott? Det er en herlig opplevelse. Og det er jo det Paulus betoner så veldig sterkt i Romerbrevet 7 og 8. Han sier jo der, jeg er elendige menneske, hvem skal fri meg fra dette dødens legeme, sier han på slutt av Romerbrevet 7. Og så sier han i Romerbrevet 8, så er det da ingen fordømmelse for den som er i Kristus Jesus, for livets ånds lov, har i Kristus Jesus frigjort meg fra syndens og dødens lov, og det liv jeg nå lever, det lever jeg i troen på Gud. Det er forskjellen. Leve i tro på det han har gjort. Og da blir det enklere å leve som en kristen. Når du er trygg på hvem du er, på tross av hva du måtte kjenne på, for det vi er vi ikke i det vi kjenner på, men det er en som har gjort noe dypere, noe evig, urokkelig, uforanderlig, som har med vårt hjerte å gjøre, og ikke først og fremst frelse eller følelser å gjøre. Det er dessverre mange som lever et sånt jojo-liv. Når følelsene går opp, så er det hendene i vær og halleluja, takk og lov. Og så er følelsene der nede, uffa meg og akk og ve. Det er ikke greit å leve sånn. Det er vanskelig å leve sånn. Men da spør jeg meg selv, er du klar over din rett som en kristen? Hvilken posisjon og situasjon du egentlig er satt i, og hvem du er og hva du har i Kristus? Jeg var jo ansatt i et rederi i mange, mange år, og seilte maskinsjef i mange, mange år i dette rederiet i Vissendal i Tønsberg. Og så var det en periode som inspektøren i rederiet ble syk, og jeg måtte inn og ta hans plass som inspektør i et halvt år. Og det var akkurat i en sammenheng hvor vi var i ferd med å bygge en svær supertanker på Götaverken i Sverige. En båt 140 000 tonn, 143 000 tonn, en svær båt. Og jeg hadde tilsynet med byggingen av den supertanken. Og min hovedoppgave der, det var å se at alt som ble gjort i overensstemmelse med tegninger og beregninger. Hvis ikke det ble gjort i overensstemmelse med beregningene og tegningene, så kunne det føre til fatale konsekvenser, både for båt og for mannskap. Og faktisk er det like viktig for deg og meg at våre liv som kristne forholder oss til forutsetningene for at konsekvensene skal bli til liv og overflod. Altså, Bibelen er vår tegning og vår beregning for et godt og rikt liv på tross av stormer og omstendigheter. Jeg har lyst til å lese for deg to vers som igjen og igjen kommer til meg, for det har å gjøre, jeg er jo også leder og har ansvaret for menigheten i Korint. Og i den forstand så er jo en del greske settinger og uttrykk som blir litt forsterket i min tjeneste, for det går jo på gresk der nede, og grunnteksten er vår Bibel. Og det gjør at du får et forhold til Bibelen,
Ikke at ikke den norske oversettelsen god nok, men det rart med hovedingrediensen, den måten det skrevet på. Og der står det i Johannes 10, vers 9 og 10. Jeg døren. Den som går gjennom mig, han blir frelst. Og han skal gå ind og gå ut og finde føde. Tyven, han kommer bare for at stjæle og myrde og ødelægge. Men jeg, siger Jesus, jeg har kommet for at dere skal ha liv og ha overflod. Her er det noget, som jeg ønsker du skal ta med dig. For det at her ligger faktisk noe av selve ingrediensen for et liv over og ikke under, selv om det fører at alt går til grunne. Og det dette ordet overflod, som på gresk så står aftonia. Og jeg hører igjen og igjen og igjen sagt, når disse versa blir referert til, at jeg har kommet for at det skal ha liv og overflod av liv. Har du hørt det? Men det ikke det som står på gresk, og det står ikke på norsk heller. Jeg kommer for at det skal ha liv og ha overflod. Aftonia betyr et rikt liv. Jeg vil at det skal ha liv, ikke bare liv, men et rikt liv, i fred og glede, i harmoni og stabilitet. Et liv som du kan stå på og leve med og se fremover i, på tross av hva som i øyeblikket er problemet. Et rikt liv. For det er et liv som Gud har gitt oss. Så i. Og forutsetningen da for et rikt liv ligger nemlig i glede og harmoni i livet. Og det finner vi ufravikelig her i Jesu ord. Våre instruksjoner som kristne er jo klare. Vi har jo her manualen vår. Det burde ikke være så vanskelig egentlig. Denne boka her gir oss et oppslagsverk på et rikt liv. Og hver eneste en av oss velger selv hva vi gjør med disse ordene. Og konsekvensen er jo at det alltid vil mitt valg finne meg. Som jeg velger, sånn blir det. Og jeg vet jeg har fortalt denne historien før, men jeg bare satt på profeterommet der borte i, ja, der jeg bor. Og kjente jeg skulle dele med dere her i formiddag, for den har en sånn veldig snert og en forklarelse i seg. Jeg bor jo i Stokke i Sandefjord, og ikke langt derifra så har du en plass som heter Hedrum. Og Hedrum er potitlandet i Norge. Det er potitter fra tidlig vår og utover alt ettersom hvilket merke det er. Og der i Larvik, som ligger rett ved siden av Hedrum, der er det en kar som heter Mathias. Var. Han er ikke mer nå her på denne kloden. Han er i en eller annen plass. Men i alle fall Mathias, han kom på torg hver eneste dag i potetperioden med en enorme greier av poteter. Skulle du ha en middag til fire, så holdt det med en. Og folk, alle gikk til Mathias for å handle, for han hadde de gråse potetene. Og de andre bønnene ble så nysgjerrige på Mathias og potetene, at de gikk bort og spurte til Mathias, hva i all verden er det du gjør som får sånne poteter da, Mathias? Jeg gjørsler, jeg. Så, jeg gjørsler. Ja, tenkte bønnene i Hedrum, det gjør jo vi også. Og år etter år så kom Mathias med disse voldsomme potetene sine. Og så sier da bønnene, ja, men kan vi få lov til å komme til deg da, Mathias, og se hva du gjørsler med? Siden du har dette voldsomme produktet. Du har som hver potet var jo et måltid. Ja, bønnene kom de på vårparten.
Og da hadde Mattias gjort ferdig rennene og settepotetene var der, og alt var klart. Og når bønnene slo ring rundt dette jordstykket til Mattias, han var veldig original, Mattias, han var litt annerledes, og de er lov å være annerledes. Så sa han, ja, nå får vi begynne da, sa han, og så tok han bøtta, så gikk han og la settepotetene ned i rennene. Gikk fram og tilbake og la potetene ned der. Så tenkte bønnene, ja, men det er jo det vi gjør også. Vi gjør jo det vi også. Men når Mattias hadde holdt på en halvtimmes tid og legge poteter ned i rennene, så går han inn i garasjen og henter en svær kveil med kobbertråd. Og så ruller han kobbertråden i rennene ved siden av potetene. Fram og tilbake ruller han kobbertråden. Og når han er ferdig med å rulle ut kobbertråden, så åpner han vinduet til stua, og så hiver han resten av kobbertråden inn i stua. Og Mattias står der, og folk spør, er du driver med nå da, Mattias? Jeg gjør så der. Og så blir Mattias borte. Og plutselig hører de noe enorm felemusikk og hardangergreier, og det er ikke måte man har skrudd opp på en voldsom høyde. Og så kommer Mattias ut, og så står han på trappa, og så ser han ut over forsamlingen. Er du driver med nå da, Mattias? Jeg gjør så der. Ja, så Mattias, gjørsler du? Ja, nå har jeg lagt potetene her og kobbertråden, og så har jeg koblet den kobbertråden bak på antenningangen til radioen, og så har jeg satt radioen på NRK 1, for der sender de bare skitt, sånn. Og da, jeg vet ikke om det ble noe klokere av det, og jeg vet ikke om NRK 1 var årsaken til potetene, men det jeg ønsker med denne historien om Mattias, hvilke signaler gir jeg rom i mitt liv? Hva er det som gir vokster i mitt liv? For det jeg velger, det jeg gjørsler i livet mitt, de signalene jeg gir rom, det vil jeg utvikle for mitt liv. Og hva blir da viktigst for deg og meg? For signalene kommer inn i ører og i følelser, i inntrykk, så kommer det signaler hele tiden. Og så blir spørsmålet, hvor legger jeg dem, eller forkaster jeg dem? Det blir viktig at det er vi som kristne lydighet til Guds ord, Jesus Kristus og Guds ord, og de signalene gyldighet i vårt sinn og i våre tanker. At vi gir rom for ordet om korset inn i vårt hjerte. Og at vi har et fanatisk engasjement for å leve optimalt. Da blir det seier i livet, sier Jesus. For nemlig, tyven kommer bare for å stjele, myrde og ødelegge, men jeg har kommet for at dere skal ha liv og et rikt liv. Er ikke det vi ønsker da? Et liv som gir oss glede. Nå går det mot jul, og jeg er julegutt for alle penger. Jeg leser Knoll og Tott og Stumperud. Det er det jeg står opp til om morgenen. Unnskyld, det jeg er evangelist, men Stumperud synes jeg er fantastisk. Og så er det all den gode maten da, og så får jeg alltid, alltid til jul av Kristine og Kim, får jeg Norges største marsipangris. Og da har jeg gjort det, vet du. Så du skjønner at det er mange valg jeg må ta. Men et liv i seier gjelder å ta de rette valg. Og hvordan skal vi leve i denne seieren? Da har jeg lyst til at vi skal gå til 2. Peters brev. Kapittel 1 og vers 3-8. Ettersom hans guddommelige makt har gitt oss alt som tjener til liv og Guds frykt, ved kunnskapen om ham som kalte oss ved sin egen herlighet og kraft. Så her sier Peter
at det faktisk gitt oss det vi trenger for et liv i Guds frykt og et liv av Tonia, et rikt liv. Amen. Vi bør ikke diskutere det engang. Du kan være så uenig med meg som du bare vil, men det står noe her da, det står i boken. Og det er Gud som inspirerte Peter til å skrive det her. Og derved har gitt oss de største og dyreste løfter, for at dere ved dem skulle få den guddommelige natur, i dere flyr bort fra fordervelsen i verden, som kommer av lysten, så legg deg just vind på i deres tro, og viser dyd, og i dyden kjønnsomhet, og i kjønnsomheten avhold, og i avholdet tålmod, og i tålmod i Guds frykt, og i Guds frykten broderkjærlighet, og i broderkjærligheten kjærlighet til alle. For når dere gjør disse ting, og de er funnet hos dere, og får vokse, da viser de at dere ikke er uvirksomme eller ufruktbare i kunnskapen om vår Herre Jesus Kristus. For den som ikke har disse ting, og så kommer det videre. Altså vi som har Guds kjærlighet, og vi som har kjærligheten til Gud, til oss selv og til hverandre, vi har hele grunnlaget for å komme igjennom til dette rike livet med både liv i behold og gleden i behold og hatten på huet, og ingenting skal skade oss for det at vi kommer dit hvor Gud har sagt vi skal kunne komme. Et rikt liv, aftonia, i lydigheten til sannheten. Det er djevelen som fører alt det onde over verden. Det er han som fører sykdom og avmakt, og myrder og stjeler alt det vi har opparbeidet oss. Plutselig en dag så er det ene borte, og så er det andre borte. Og så føler vi tomheten og ensomheten, og så er det liksom vår Gud, hvor er du? Vet du hvor han er? I ditt hjerte. Så langt borte er han som i ditt hjerte. Vet du hva? Troen. Du skjønner, jeg har fire, er det for noe? Ordspråk, ja. Viggos ordspråk 1, 2, 3 og 4. Og et av de ordspråka, også da, som jeg opplever Gud ga meg, det er dette: troen er dårens evangelium. Hvorfor det? For troen har ikke noe med intellekt å gjøre. Det har ikke noe med utdannelse å gjøre. Det har ikke noe med menneskelig forståelse å gjøre. Det har med Guds nåde å gjøre. Og det er du, om du har en IQ på 573, eller en IQ på 34, så gjør troen forskjellen for alle sammen. Troen er dårens privilegium. Derfor så kan vi alle sammen oppleve de samme ting, uansett bakgrunn, uansett forutsetninger, for det er troen på han som gjør forskjellen. Er det ikke herlig da, dere? Ikke se ut så, eller det må da kunne gå an og tenke sånn, så er jeg iblant dem? Den er ikke virksom i troen alene, men i lydigheten til sannheten. I Jakob så står det i kapittel 4, vers 6, at Gud står den stolte imot, men den ydmyke får nåde. Altså, ydmykhet, hva er det? På gresk så har vi dette ordet ydmykhet. Det er egentlig full overgivelse til ordet. Ydmyke seg innfor Gud og gi han rett på tross av hva jeg mener, på tross av mine erfaringer. Og når vi har ydmykhet til Guds ord, da vil ordet også gi kunnskapen om Gud rom å bevege seg i. Amen. Kunnskap uten å gjøre det en vet er riktig, sier Bibelen, er verre enn å vite hva som er riktig og ikke gjøre det.
Kunskapen uten å gjøre det som er riktig, er verre enn de som ikke vet. Og det var sånn jeg skulle si det, når jeg sagt det. Så det står i Jakob at det den som vet å gjøre godt og ikke gjør det, han har synd av det. Så hvis du ser på noen som gjør ting som er synd, og du skulle gjort noe du burde gjort som ikke du gjorde, ja, så er vi syndere begge to. Og det gjør at her må vi balansere på en stram line, kjære venner. Og ikke finne ut hos hverandre feil og mangler, og diskutere og baktale, og liksom finne ut, er han med, tror vi, finner vi han i himmelen? Ja, de vi finner i himmelen, det er de som har fått nåde for sin sjel, og lever i troen på Jesus Kristus, og gir han ære for Golgata. Jeg tror at vi alle sammen her i formiddag ønsker et rikt og godt liv. Og da spør jeg, har en kristen rettigheter hos Gud? Og kjenner jeg dem? Har vi rettigheter hos Gud? Vi skal lese fra Romerbrevet 28-32. Romerbrevet 8, vers 28-32. Jeg skulle hatt vindusbuss her. Hør nå. Og vi vet at alle ting tjener dem til gode som elsker Gud. Amen. Dem som etter hans råd er kalt. For dem som han forutkjente, dem har han også forutbestemt til å bli likedannet med hans sønns bilde, for at han skulle være den førstefødte blant mange brødre. Og dem som han forutbestemte, dem har han også kalt, og dem som han kalte, dem har han også rettferdiggjort, og dem som han har rettferdiggjort, dem har han også herliggjort. Du store min, altså. Det er voldsomme ord, det her. Vi er rettferdiggjorte, og vi er herliggjorte. For det er det som har skjedd i ditt liv, det er det Jesus gjorde. Og hva skal vi da si til dette, sier Paulus? Er Gud for oss? Hvem er da imot oss? Han som ikke sparte sin egen sønn, men ga han for oss alle. Hvordan skal han kunne gi annet enn å gi oss alle ting ved ham? Ser du hvordan vi blir satt helt utenfor mulighetene? I våre egne skjønne tanker om oss selv og vår vandring og det vi slutter med og begynner med og alt det her som jeg sa i stad. Nei, vi har en eneste mulighet for å kunne si jeg er frelst. Golgata. Golgata. Hver gang du føler deg utenfor, nedfor, og djevelen kommer og sier til deg, du er ikke god nok, du husker du der og husker du da. Du må jo forstå at du strekker ikke til. Og ditt liv, det forteller jo alle mennesker at du er ikke som du burde være, og Gud kan ikke være glad i deg. Da ser du på Golgata. Det er det Jesus gjorde som gjør forskjellen. Vår fortid er forbi. Vi er satt med Kristus i himmelen. Evigheten er allerede plantet i våre hjerter. Han har gitt oss et håp om evigheten. Vi er rettferdiggjorte, vi er herliggjorte. Jesus i oss har gjort oss til en ny skapning i Kristus Jesus. Det gamle er forganget, og alt har blitt nytt. Er det noe rart? Jeg er glad. 74 år, og den lykkeligste mann i gata. Jeg tror det. Da kan jeg spørre deg, er noe du har betalt for din eiendom? Er du enig i det? Er det din rett at det du har betalt for tilhører deg? Hvem som helst kan jo ikke komme og ta hva ditt er uten konsekvenser. Du vil kjempe for din rett, ikke sant?
Hvis noen kommer inn her nå og tar lommeboka mi, det er klart jeg slutter å preke, jeg. Og jeg tar tak i den karen, og så tar jeg lommeboka og sier, den er min. Må du slutte her? Er du godt av etter, gutt eller dame? Jeg vil kjempe for min rett. Og skulle det bli borte at ikke jeg så det i øyeblikket, så vil jeg engasjere meg med loven i hånd. Vi gir oss ikke. Vi vet vår rett i forhold til lov, straffelov, eiendomsrett og alt det her. Så kommer spørsmålet mitt. Kjemper du like innbitt for din rett til evangeliets arv? Engasjerer du deg like sterkt for de åndelige verdiene? Hør, det nytter. I Hebreerbrevet 12, vers 1-3, så står det. Derfor la oss, da vi har en sånn stor avsky av vitner omkring oss, avlegge alt som tynger, og synden som henger så fast ved oss, og med tålmodighet løpe i den kamp som er oss foresatt. Wow! Løpe i den kamp som er oss foresatt. I det vi ser på troens opphavsmann og fullender Jesus, han som får den glede som ventet han, og det er deg. Led tålmodig korset, uten å akte vanæren, og nå sitter på høyre side av Guds trone. Ja, gi akt på ham, som tålmodig har lidd en slik motsigelse av syndere, så dere ikke skal gå trett og bli motløse i deres sjeler. Altså løsningen på motløshet og affeksjon i følelser og alt det her, det er å se på korset. Når jeg var i militæret, så var jeg i Hæren. Jeg var på rekruttskole på Evjemoen. Det her var tidlig på 60-tallet. Evjemoen var en stor rekruttskole med 4 eller 5 kompanier. Jeg var i kompani B. Og der var det en løytnant. Jeg skal ikke si hva vi kalte den. Men han var ikke helt god. Og vi var jo 16 mann på rommet. Jeg lå i overkøya. Når reveljen gikk om morgenen, så var det om å gjøre å være veldig rask. For det var én stikkontakt på rommet. Og vi hadde jo barbermaskiner som måtte ha kontakt den gangen. Og det var ikke denne barbermaskinen nå med 15 blader og så bare gjøre så blei glatt som en bånerumpe. Nei, det var den maskintypen som ikke barberte og kutta, men reiv omtrent skjegget ut. Men vi måtte i kontakten. Og så var det jo oppstilling da. Oppstilling 7. Og da kom han jeg ikke ville si navnet på. Han gikk som regel på den sida, så jeg tok i hvert fall barbert til den sida først, alltid. Men så hentet han kom på andre sida da, og da var jeg jo ikke barbert. Og da var det refs. Da var det 3 kvarter borti porten, og der var det å gå rundt en bensinpumpe. Jeg husker det var BP, grønn og hvit, med en lang slange. Og jeg gikk rundt den bensinpumpa og ga akt i 3 kvarter. Og jeg gikk ikke bare én gang, for jeg barberte feil side flere ganger. Og jeg har gått rundt den bensinpumpa så mange ganger og gitt akt på den bensinpumpa. Jeg glemmer den aldri. Jeg kan tegne den her og nå. Så sier Bibelen, gi akt. Gi akt på. Gi akt på ham. Og det er det som er det fantastiske, at vi kan få et sånt forhold til Jesus, at vi blir bedre og bedre kjent med ham. Og det er ikke sånn at vi blir bedre og bedre mennesker etter som vi blir kjent med ham, men vi forstår mer og mer hva han gjorde for oss. Og får mer og mer på innsida dette vidunderlige frelsesverket, nåde. Gå gjerne rundt deg bensinpump og tro at du er i Midtøsten, men i alle fall, det er noe med det du fokuserer på. Sånn blir du gjerne. Det husker du.
hold ut. Gi deg ikke, for troen seirer. Hele kapittel 11 forteller dette om trosheltene i det gamle testamentet. For mange år siden. Det har ikke alltid vært lett å reise som evangelist. Det har vært vanskelige år mange ganger. Men vi hadde en tøff tid med mye gjeld og udekte behov. Og vi ba om hjelp. Og spesielt så var det en gjeldspost som sleit veldig på meg. Og jeg lå på kne og ropte til Gud, Herre, for det kom den ene krav etter det andre. Så kom det sånne inkassobrev, og den logoen der, den tok liv av meg. Og det gikk så langt at når den logoen kom i postkassa, så orket jeg ikke å åpne den. Det kom en sperre i meg. For jeg fikk en sånn forferdelig opplevelse av fortvilelse. Så jeg åpnet ikke den konvolutten, og det nærmet seg jul. Vi hadde lite penger å kjøpe mat og presanger til barna. Og så kommer denne konvolutten igjen. Og der er jo logoen. Og jeg kjente nei, jeg vil ikke åpne den. Men så var det noe, når jeg lå der og ba, og kona mi ba, og Kristine ba, om at vi skulle få en fin jul. Så kjenner jeg på en måte at det er noe som sier meg at jeg åpner den konvolutten, du, Viggo. Ta og åpne den. Og så åpner jeg den, og inni konvolutten ligger dette brevet. Gjelden er betalt. Du, jeg gikk av skaftet. Hele den vanskelige og vonde opplevelsen av dette gjeldskravet. Det ble løftet av meg. Gjelden er betalt. Og vi ble fri. Presset ble borte. Og vi kunne begynne å bli glad igjen. Vi kunne begynne å leve igjen. Hør, sånn er det også i våre åndelige liv. Gjelden er betalt. La dette være ditt brev. Gjelden er betalt. Og det fantastiske er jo at det siden 27-28 år siden jeg fikk dette brevet, så har det aldri kommet noe krav mer. Gjelden er betalt. Vet du hva? Evangeliet er Guds kontrakt på at du er frikjøpt. Du er frikjøpt. Vi skal gå. Jeg vet ikke helt hvor jeg skal gå. Men i alle fall, vi kan gå til 1. Peters brev. Kapittel 1, vers 18 og 19. Og hør nå. For dere vet at dere ikke med forgjengelige ting, sølv eller gull, ble løskjøpt fra deres dårlige ferd som var arvet fra fedrene. Men med Jesu dyre blod, som blodet av et ulastelig og lyteløst lam. Vi er kjøpt. Amen. Det er en som betalte prisen for ditt liv. Og det er jo det fantastiske at det evangeliet er Guds kontrakt på, at vi er frikjøpte. Gud har skrevet kontrakt med deg. Her har jeg kontraktene. Den tar jeg med overalt i verden jeg reiser, så tar jeg denne kontrakten med meg. De første årene som jeg reiste som evangelist for å greie å bære tjenesten videre, så jobbet jeg som selger i et campingvognfirma, Aschum Camping Center i Tønsberg, kameraten min, Kjell Erik. Og jeg fikk jobbe der fra mai til august, for å tjene da penger til å kunne reise resten av året. Og da skrev jeg masse kontrakter med masse folk, forskjellige vogner, Adria, Cabby, Hobby, og hva det måtte være. Og jeg solgte bra, altså. Jeg solgte veldig bra. Jeg fikk bra provisjon på det der. Men så satt jeg meg ned en dag det var litt stille, og så tenkte jeg på dette
jeg har kjøpt og betalt. Så skrev jeg en kjøpekontrakt på det jeg. Forbrukerkjøp av nye liv. Kjøper himlenes rike ved Jesus Kristus. Kontrakten gjelder nytt liv, inngått på korset. Kjøpt Viggo Wilhelmsen, Stauperveien 31-45 Tjøme. Personnummer, Stilling, maskinsjef. Post 31-00 Tønsberg. Produkt, himmelsk. Farge, hvit og rød. Første gang registrert 50.1.1970. Levering, Atlanterhavet. Type, evig liv. Chassisnummer 777. Registreringsnummer, halleluja. Levert 50.1.1970. Særlige vilkår og ytterligere spesifikasjoner, unike. Gratis leveres alle Guds velsignelser. Utstyr, tilbehør som følger frelsen, glede og fred. Særlige vilkår, evig garanti. Og så kommer innbyttelivet. Fabrikat, kjødets lyster. Type, syndig. Registreringsnummer 666. Første gang registrert 10.9.44. Chassisnummer, elendig. Årsavgift, betalt for året, nei. Gjenstående på avbetaling, uendelig gjeld. Fordringshaver, Gud. Prisen. Betalingen, verdien på det du har blitt kjøpt med, mer enn hele verden. Tilleggsutstyr, Guds velsignelser. Registreringsomkostninger, et ord ifra Gud. Sum uendelig stor. Ved kontraktens underskrift, kontant ved Jesu blod. Innbyttelivet, null verdi. Sum, Jesu blod. Forsikring, fullstendig tredjemannsinteresse, forbønn. Forsikringsselskap, Guds nåde, overføres fra egne gjerninger. Kjøpsrepresentant Jesus Kristus. Underskrevet 50.1.1970. Jesus Kristi kjøper, Viggo Wilhelmsen kjøpt. Jeg er kjøpt og betalt. Halleluja. Det er dette som har med Guds nåde å gjøre. Og når vi kan se det på denne måten, at han kjøpte oss ved sitt blod, hva er det vi kan da føre til som skaper en større verdi på våre liv? Hør ingenting. Når vi da fikk dette brevet, gjelden er betalt, så kom det et nytt gjeldsbrev i posten. Og dette gjeldsbrevet har jeg også med meg. For her kommer gjeldsbrevet, omsetningsgjeldsbrev, Viggo og Sonny Wilhelmsen, brødrene Johannesens eskefabrikk, jeg vet ikke hva han kommer fra. Men så kommer den forferdelige summen, men så ser du, det er fullt av høl. Ser du det? Det er fullt av høl. Og så står det, makulert, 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 står det. Det fikk jeg i posten, jeg. Som bevis for at jeg hadde ikke mer gjeld. Han naglet vårt gjeldsbrev til korset. Ditt gjeldsbrev er hullet. Og så står det, makulert, makulert, makulert. Dette er Guds nåde. At han tok alle våre synder på seg, og bar dem i smerte og tårer til dette Golgata-verket. Og så kan vi få lov til å se opp på dette korset, som er tomt. Og graven er tom. Og så vet vi, Jesus er her, for å fylle all vår trang i herlighet. Du er verdifull, for han har brakt verdien inn i ditt liv. Han betalte ditt liv med sitt eget blod. Du er kjøpt. Gjeldsbrevet er makulert. Det finnes ikke mer krav til deg for at du skal nå inn i himmelen. Jeg preker meg selv da.
denne kontrakten her, hør, den forplikter oss til en ting. Hva det? Å leve i lyset. Leve i omvendelsen. Ta tak i det som fører synd over oss, og så går vi til Gud og ber om tilgivelse. Amen. Men det forplikter også Herren, denne kontrakten. Og den forplikter Herren veldig klart. Og vi skal lese ifra Romerbrevet, kapittel 8, og vers 31 og 32. Hva skal vi da si til dette? Er Gud for oss? Hvem er da imot oss? Så kan du si at Viggo, det er så mye som er imot meg. Du skal bare visste, Viggo, alt det som er imot meg. Ja, men du skjønner at det er noe som er større. Han som er for deg er større enn hva det måtte være som er imot deg. Amen. Han som ikke sparte sin egen sønn, men ga han for oss alle. Hvordan skal han kunne annet enn å gi oss alle ting med ham? Så det forplikter også Gud, denne kontrakten. Vi hadde et forferdelig tornvær hjemme for en stund siden. Og det slo ned i nabolaget, så hele stokket ble slått ut av et lyn som slo ned. Og det var så sterkt at faksmaskinen min, den gikk like inn i evigheten. Den slutta å fungere, og det var ikke hverken lys eller lyd i den faksmaskinen. Og lynnedslaget hadde da forårsaka et ødeleggende, forferdelig verk. Men jeg ringte If, jeg. Jeg ringte If. Og så sa jeg, faksmaskin har gått et stykker. Ja, hva kostet den da, sa han? Jo, den kostet sånn og sånn. Ja, pengene er på konto i morgen, sa han. Det er ikke dumt det. Å ha forsikringen i orden. Du har en kontrakt på din rett. Gi deg ikke. Du sier ikke det. At det som skjer, det skjer. Jeg kan ikke si deg mer. Synger du det når ting rundt deg går i stykker? Nei, premien er betalt. Du ringer If og sier at, vet du hva? Sånn og sånn og sånn. Ja, sier If, pengene er på kontoen i morgen. Men hva da? Når djevelen kommer med vogna si og stjeler det du har, stjeler barna dine, stjeler økonomien din, stjeler ekteskapet ditt, stjeler helsa di, stjeler gleden din, sitter du bare der og synger, ja, det som skjer, det skjer. Jeg kan ikke si deg mer. Og så tenker du kanskje, ja, det er vel en mening med det. Og prøver Gud å si meg med det her. Når du kommer hjem nå etter møte, så er huset tomt. Det har vært en svær trailer og stjert alt av innbo. Smykker og arvesølv og alt som er der borte. Og du setter deg ned på trappa. Ja, det som skjer, det skjer. Jeg kan ikke si deg mer. Jeg skal love deg en ting. Du ringer fut og fogd og alt det som er. Du tar hele, du setter verden i bevegelse. Møblen er borte. Arvesmykken er borte. Pengeboka. Passe. Alt er borte. Du store all verden. Dette her går da ikke an. Og så gir du deg ikke. For du skal jo ha det tilbake. Det er jo meningsløst å sitte og synge dette med skjebnens ironi. Det er jo meningsløst at den onde skal ta gleden din. Det er jo meningsløst at det er helsa vår og alt det som er så kjært for oss skal bli tatt ifra oss. Økonomien, barna, det er meningsløst. Men hør, premien for dem er betalt på Golgata. Du og ditt hus skal bli frelst. Gi ikke opp,
Hold det framfor deg i dine bønner. Du har fått et løfte fra Gud. Du og ditt hus skal bli frelst. Ja, men det synes så umulig. Ja, men det som umulig har han en løsning på. Premien betalt på Golgata. Som Peter og Johannes sier det, når de går opp til tempelet og skal be, og det sitter den der fattig med skåla si og vil ha en almisse, så sier Peter, sølv og gull, det har vi ikke, men det vi har, det gir vi deg. Vi har noe mer enn millioner i banken, kjære venner. Vi har noe mer enn kroner på bok. Vi har en Gud som ser til oss i nåde for våre behov. Jeg er sønn av Edvard Wilhelmsen, og det gir meg faktisk rettigheter. Som sønn er jeg privilegiert, og ingen kan si at jeg ikke er verdig. Jeg er jo arving, for det er sønn, ikke sant? Og hva betyr da det som Paulus skriver til Galaterne? At vi er arvinger i Kristus Jesus. Vi er arvinger til himlenes rike. Vi er arvinger til det gode. Har enda et ark, jeg. Skifteattest. Når pappa døde, så måtte vi, søstre mi og meg, få en skifteattest. Det attesteres at Edvard Wilhelmsen, Vestfoldgata 12, Tønsberg, er meldt å være død. Avdøde var enkemann etter Agga Borgny. Avdødes arvinger er Tove Johannessen og Viggo Wilhelmsen. Følgende arvinger har overtatt ansvar for avdødes forpliktelser etter skifteloven og forestår det private skiftet. Tove Johannessen og Viggo Wilhelmsen. Skifteattesten gjelder hele boet. Så jeg skriver her, jeg. Det attesteres at Jesus Kristus, født 24.12.00, meldes å være død 6. april 0033. Avdødes arvinger er alle som har tatt imot hans frelse. Er det ikke herlig? Jeg har det her. Jeg har skifteattesta på at jeg er arving etter Edvard Wilhelmsen. Nå var det ikke mye han ga la etter seg, men han la en arv i mitt hjerte. Han la et arv i mitt liv. Jeg tror jeg fikk 12-15.000 kroner, men det er ikke penger som betyder noe. Jeg er her i dag, for han la en arv av bønn ned i mitt liv. Vi er arvinger. Han døde i 0000. Han stod opp igjen i 0033 fra de døde. Og han lever. Og den forløsningen av de guddommelige skattene ble forløst ved hans død og fordelt ved hans oppstandelse. Amen. Det er nåden i Kristus Jesus som du og jeg kan forholde oss til. Abrahams velsignelse. Det er den retten vi har. I ham har vi vår rett. Gi deg ikke, krev den, stå på den. La ikke djevelen ta deg fra deg. For vi har et navn, et frelsesnavn. Hans navn er Jesus. Har du gitt opp, eller kjemper du for din rett? Skal vi ta tilbake, kjære venn, det djevelen har stjålet? Er dette dagen hvor nok er nok, og vi slutter å synge sørgesangen, men sangen salige visshet, Jesus er min. Guds nåde er bekreftet i denne boka, som jeg måtte være påpasselig for å se, beregninger og alle tegninger ble overført til skipets oppbygning, så er det like viktig at du og jeg vet hvem vi er og hva vi har i Kristus. For denne frelsesvissheten, den gjør deg urokkelig. Guds nåde i ditt liv gjør at du kan være trygg, uansett hva andre mener, uansett hva du føler. Har du Jesus,
så har du livet. Amen. Amen. Halleluja, dette var det verdt å svette for. Men glem ikke hvem du er og hva du har. Amen.